Det finnes mange forskjellige varianter papaya i tropene. Denne er den som er mest vanlig hos oss. Fruktkjøttet er saftig og søtt og minner om en blanding mellom melon og pære. Men smaken er litt mer nøytral ettersom den mangler syre. En moden papaya har lakserødt kjøtt. Papayaen inneholder enzymet papain, som er god for fordøyelsen og renser tarmene samtidig. I dyrkningslandene spises gjerne papaya til frokost på grunn av denne mageregulerende effekten. Enzymet holder også huden myk og vakker. I mange land hvor man dyrker papaya, er det derfor vanlig at damene vasker ansiktet med frukten. Frukten kommer opprinnelig fra Mellom-Amerika. Inka-indianerne kalte papayatreet for sunnhetstreet på grunn av papayaens medisinske egenskaper. Den kalles også for mirakelfrukten fordi den er proppfull av vitaminer og antioksidanter. Den spises naturell som et lite mellommåltid, eller serveres til dessert eller rett og slett som snacks. Den kan også brukes til kjøtt eller fisk, og er utmerket i salatet. Umoden papaya kan brukes som grønnsak, kokt eller stekt. Papayaen deles i to, og kjernene i midten fjernes. Smaksaromaen fremheves ved å dryppe noen dråper sitron eller lime over fruktkjøttet, ettersom frukten ikke inneholder syre. Få ting er så godt som frisk papaya rett fra skallet.